God morgen og vel møtt. I dag har vi en gjest her i Nitimen, en av Norges aller største kunstnere. Vi lar det være hemmelig hvem det er noen minutter til, men røper såpass at samarbeidet med Sputnik er det som har betydd aller mest for denne personen det siste året. Unnskyld meg, han Sputnik, hvor han i nærheten her et sted? Gunnar GT begynte med en Honda Civic. I Drangdal hadde ingen sett på maken til trafikk. Han spant og akselererte, han sveiv rundt og feilparkerte. Haikerane ville heller gå. Hvis ei grøft var blitt rensa, hadde Gunnar vore oss grensa. Gunnar GT ordner, Gunnar GT kjøpte seg en ganske brukbar bil. Hvis Gunnar kjører tur, da får bilen ny profil. Han ville flytte Tørnesbrua, det blei bare med trua. I elva ligger støt en bang med hjul. Det som egnom var en granada, kom med likhet av hvor en lada. Gunnar GT ordner, Gunnar GT feis rundt i Gjerstad en tur. Der hadde en bonde et plantefelt på lur. Men Gunnar hadde søvna, og gassbeina hadde døvna. Kartleseren kremta litt og sa, nå må du gire ned til første, for nå kommer vi til de største. Gunnar GT ordner, Gunnar GT hørte sirener som skreik. Han visste godt at brannbilen mest av alt var deg. Den blei kvista opp på heia, sånn blir lensmann bakken leia. Han var på plass, men Gunnar GT sa, i stand for å få et gebyr, kom ei tenke meg å få litt fyr. Gunnar GT ordner, heime i Drangedal, i gamle Drangedal, finnes ikke strøm eller video, med bitter pappfigurer med, og er godt fornøyd med det. Vi kaller oss flanellografens venner. Det skal mykje til, ja veldig mykje til, for Drangedal er for vondt i huet, men vi spiller
fort. Det den dårlig gjort. Så det er vanskelig for oss å følge med på. Her i fjor rett før jul, ja like inn på jul, lå jeg en natten i Ålborg på en opplyst TV-skjerm. Blei jeg vant og slett og varm, og bøla så det nesten blei litt søntlig. Heime i Drangedal, i gamle Drangedal, finnes ikke straub eller video, med liten pappfigur er med, og jeg godt fornøyd med det. Vi kaller oss panelografen stemmer. Ramtatam, ramtatai, ramtatatatai, ramtam, tamtaratai, ja, ramtaramtaramtaram, ramtaramtaramtaram, ramtaramtaramtaramtaratai, ja. Verden er blitt så stygg, ja, grusom, fel og stygg. Det er så mange ting å være redd for, men det er bare Drangedalblad. Det står her alt er vel og bra. Vekser kanskje ifra noe i kommunen. Heime i Drangedal, de gamle Drangedal, fins ikke straum eller video, med bitter pappfigur er med, og jeg godt fornøyd med det. Vi kaller oss planellografen stemmer. Jeg har fått en ny figur, en fin, fin ny figur, som er kløtt ut av et Se og Hør blad. Det er Sissel Kjørkebø med ring, og ellers ingenting. Men utenpå seg så har hun en kåpe. Ramtatam, ramtatai, ramtatamtatai, ramtamtamtaratai, ja, ramtaramtaramtaram, ramtaramtaramtaram, ramtaramtaramtaramtaratai. Unnskyld meg, men eldreomsorgen, hvorledes fungerer den her på landsbygdene? Å være gammal er det verste jeg har vært. Jeg er lura fra mitt eget hus og er umyndiggjort. Alt som jeg var glad i er blitt grundig pakka vekk. Jeg har et lite kåt jeg deler med en rosa sakosekk. Det kan virke ganske mørkt. Jeg ligger sjela ordentlig mørkt. Men jeg skal leve på bare plass. Sjøl om alt, sjøl om alt, sjøl om alt går i dass. Ungene mine lever ganske flott. De vemler fin, fine viner og propper seg med godt. Jeg blir mat av klokka seks, og jeg får en vond gratenge. Og så må snille bestefar i seng. Ja, det kan virke ganske mørkt. Jeg ligger sjela ordentlig tørt. Men jeg skal leve på bare plass. Sjøl om alt, sjøl om alt, sjøl om alt går i dass. Jeg kan nesten ikke le meg før jeg får medisin. De prøver å drepe meg for å dele kontoen min. Jeg får ei neve tabletter mot å sove godt. Og jeg blir grilla på det nye varmeteppet jeg har fått. Ja, det kan virke ganske mørkt. Jeg liker sjela ordentlig tørt. Men jeg skal leve og bare trass. Sjøl om alt, sjøl om alt, sjøl om alt går i dass. På søndagen til middag kan jeg få meg et glass brus. Men da sitter jeg eller for meg sjøl og sikler snus. For å være vanskelig og lukte dugelig innestengt, så driter jeg i buksa mi så fort som jeg blir trengt. Ja, det kan virke ganske mørkt. Jeg ligger sjela ordentlig tørt.
men jeg skal leve og bare trass, selv om alt, selv om alt, selv om alt går i dag. Ja, altså, denne Sputnik, han er vist ikke lett å treffe. Nei, han er nok rundt av spiller, han ser du, så han ser du nok ikke noe til. Men hvor er du fra? Har du hørt om Prestestranda? Vel, vel, vel. Det er mye sværere. Nei, jeg kommer fra Oslo, jeg vil... Ojoj, fra Oslo, du? Ja, jeg har vært i Oslo, jeg. Men du har vel ikke sett meg før, du? Nei, jeg kan ikke si jeg har det. Nei. Nei, det var noe mye folk i byen her den dagen. Det begynte å røyne på, og vi blei leie av en annen. Vi tusla rundt og kikka, og prøva litt av hvert. At det kosta å få pisse, det blei nesten litt for sterkt. Kan du skjønne at det lukken? Vi lager seg som det bryr. Så må blodre vi å drive. Heile Oslo by. Stortinget så ut som en sundrød legokloss, med glasruter lort ut det som i fjøset heim hos oss. Selv om Oslo plassa er et høyt hotell, så tyst nå jeg er tiber på ei ute slike vel. Kan du skjønne at det noen lager seg som et bry, så må blondre med å drive heile Oslo by. Sunni vi og sunni deia, sunni vi og sunni lå, sunni vi og sunni deia, sunni vi og NRK. Ei kjærlighetsgudinne ville gjøre ting med meg. Hun smeika vense fomla, hun sa at hun elska meg. Men ned i rådhusstrøket sto en heimsklig gammel buss. Det vente mykje meire enn en uvalgt kjøpenhus. Det sværas ut som alle. Kom igjen, karer! Kom på å se en drangdagsbuss. Det sværas død som alle. Inntil det drange døl er tuss. Det å reise heim til Oslo. Kom på å se en drangdagsbuss. Unnskyld meg, men går denne bussen til Oslo?